Jeg har den glede å presentere dere for Rolf Espen Wold. Han er nyutdannet ved Hans Høgskolen i Bergen, og uten å overdrive må jeg vel si med glimrende resultater. Jeg har den glede å meddele dere alle at Rolf Espen Wold skal bli min konsernassistent. Han trer i kraft fra nå av. Men inn i Krogstad, jo. Vær så snill, da! Nei! Skjønner du ikke hva dette betyr, at pappa ansetter denne Rolf Espen Wold? Ærlig talt. Nei, ikke helt. For å gjøre det vanskelig for oss! Du må finne noen snøttene og skortedamer til middagen vi skal ha med den arabiske forretningsforbindelsen vår i kveld. Snakk med Alexandra Kvamme i barn. Ja, hva gjør du da? Det er en forretningsmiddag. Nei, jeg gjør ikke sånn. Jo, men vær så snill, så kan jeg ha Jens August helt for meg selv i kveld. Hvem skal vi møte? En gruppe ledere fra Midtøsten. Mm. Kom, så går vi. Hei. Nei, jeg har ikke drovet før. Georg Anker Hansen. Mimik?